Ja, ordfører. Ordfører da, på gode forsamling. Skjønner jeg logikken i logikken nå? Altså, jeg har respekt for at vi har en samkommende ordfører, jeg begynner med den. Selv om det avleder av makt, så begynner jeg da likevel. Jeg kan diskutere hvor rett det var, men det var for sånn det var tenkt. Ja, det var kjempeformel, altså, fylkesmann, det er ikke tull. Nei. Takk for sist, og til mange av dere her. Det er ikke så forferdelig mange år siden jeg var sist. Og det har skjedd mye siden den tiden, så vi skal dvele med det. Det temaet er fått. Det kunne jeg selvfølgelig ha holdt på i fem timer, og det vil ha vært grovt feil å gjøre. Og de skjønner at det er nødt til å foreta en avgrensning. Det jeg tenker å gjøre, det er å bruke starten på å gå litt inn i de tunge trender i Nord-Trøndelag, men da selvfølgelig først og fremst omkring det territoriet som vi opererer i, og så gå over mot det som da er konsekvensen for organiseringen av offentlig sektor og den debatten, sånn at det blir på en måte da, hovedfolket, men med det andre som bakteppe. Og så starter jeg nå. Der, ja. Der har vi Nord-Trøndelags, det er uklart, men der har vi Nord-Trøndelags kartet tegnet ut ifra en forvaltningstenkning. Der har vi altså den regioninndeling som vi har i dag, med seks regioner, hvor samkommunen er en av de regionene. Innenfor det mønstret så er det svært forskjellige samarbeidsmønster, men det som i årsaken jeg viser, det er det at det er ikke noe fylke i Norge som har en så fasttømret og vidtgående regional samordning og samarbeid som Nord-Trøndelag har. Så at utgangspunktet for ulike typer løsninger og endringer, den er veldig god. Der kommer en annen type. Den viser altså befolkningsutviklingen i Nord-Trøndelag fra 2001 til 2011. Og da ser vi et bilde som vi kjenner godt igjen fra før. Det er altså grønt betyr at det er en svært positiv utvikling. Gult er det neste trinn, og eldrøkt er det mest problematiske. Og så ligger det her mellomområdet her da, det store mellomområdet, som også har ganske, som du vil se på siffrene, de som skjer, ganske, hva skal vi se, ikke alt for oppløftende tall. Så er det sånn at hvis vi legger på 2012, og ser på 2011 og 2012, så er dette bildet litt annerledes. Men da har vi effekten av innvandring. Og derfor bruker jeg denne her, fordi at denne gir mye mer uttrykk for det underliggende utviklingstrekk i fylket, og derfor er det veldig greit å egentlig ha litt renset for den effekten av innvandring som nå er med å lage et litt annet bilde. Men det skjer jo hvor store utfordringer vi har på demografisiden. Hvis vi går videre på utfordringsbildet, så ser vi et kart hvor vi har forventet differanse fra 2013 framover mot 2040 for aldersgruppen 6-12 år. Dette er Statistisk sentralbyrås framskriving av trendene. Og det skjer bildet er relativt mye det samme. Det er altså da områder som vi skal komme nærmere. Her er altså Inderøy, her er Leksvika. Men det skjer, det går fra gult til grønt og følger beltet over mot midtre Namdal. Og så er det en liten forskjell, og det er at Nærøy her kommer bedre ut enn det vi så på forrige bilde. Men i sum så er det jo en ganske svært foruroligende utvikling på altså når det gjelder yngre i forhold til eldre,
mer eller mindre hele regionen, men som du ser tiltar når du går nordover. Og vi har både en norddimensjon, nord-sør, og så har vi en øst-vest-dimensjon. Neste, den går på utviklingen i aldersgruppen, som vi kan se da er i yrkesaktiv alder. De som på en måte da skal være med og skape de verdiene som er nødvendige for å holde velferdssamfunnet opp. Og det som var overraskende da vi fikk dette tallet, det er det vi ser her. Her er invest. Ja. Og da ser de at hvis vi tar Trondheim her, vi skal komme tilbake til det. Trondheim som motor. Så ser de at Trondheim som motor har stor betydning innover. Men så ser de at vi får det her. Vi får det her. Altså, det rekker egentlig ikke til Steinkjer. Og det aller rareste, det er på en måte Inderøya, som en studie for seg. Så hvis vi gir det i detaljtall, så vil det kan bli litt artes, men dette er den mest, synes jeg, den mest interessante bransjen. Det betyr, når du ser den, selvsagt, at det å greie å dra kraften fra Trondheim mot nord, så langt som mulig, det er da en av de største utfordringene fylket står overfor. Og det vet du fra før, så kom tilbake til det. Hva er så driver det? Og det er selvfølgelig mat. Men det som vi skal være oppmerksom på, det er at hvis vi går 15 år tilbake, da vokste byene i Norge relativt. Om ikke jevnt, så var Hamar, Gjøvik og Narvik, altså den type byer, har en betydelig vekst. Det som har skjedd de siste 10 årene, det er en veldig sterk konsentrasjon omkring universitetsbyer. Og hva viser forskningen om bakgrunnen for det? Jo, den viser at hvis du tar 10% av den ungdommen som har de beste eksamensresultatene på videregående skole, og hvor de havner hen, så havner altså storparten av dem i universitetsbyer. Det avgjørende valget er ikke den første boligen de kjøper seg. Den første boligen, det er en sånn studentbolig med et soverom eller i den turen. Men det avgjørende er deres kjøp av bolig nummer to. For der de kjøper bolig nummer to, der får de ungene, og der blir de. Og det er den gruppen som vi har store problemer med å få noe av, og som gjør at du da får den sterke veksten rundt universitetsbyen, fordi at dem som skal gå i 5 år og studere, de synes selvfølgelig det er mye mer stimulerende å være i et stort studentmiljø, i stedet for å gå, jeg skal ikke ha noen navn, i andre plasser, hvor dette miljøet er lite, og hvor det gir lite både sosialt og faglig. Så, i tillegg til at universitetsbyen har den utviklingen, så har vi altså den enormt sterke konsentrasjonen i Oslo. Vi har også Stavanger, men Oslo er en særstilling. Vi skjønner at dette henger sammen med kommunikasjoner, det trenger vi ikke å snakke så mye om. Men hvis vi ser at vi kan legge til grunn at influensområdet for disse universitetsbyene er grovt sagt 45 minutter. Cirka det er forskerne sagt, det er det som er stabilt. Hvis vi så ser for eksempel på Oslo, hva som skjedde i Oslo, altså før var det Moss i Østfold som var en del av innflytelsesfeien til Oslo og ha en sterk utvikling i folketall, og så gikk det veldig dårlig i resten av Østfold. Nå kjører du fra Oslo mot Svinesund med vei på 100 km i timen. Og resultatet av det er at veksten nå har spredt seg utover Østfold fordi at man har skapt nærhet til motoren gjennom en voldsom utvikling av kommunikasjonen. Og det når du reiser mot sør og mot vest og mot nord fra Oslo, men da du ser hvor elendig kommunikasjonen i og rundt Trondheim og Midt-Norge er. Og hvor katastrofalt det er hvis man ikke greier å gjøre noe med det som virkelig betyr noe.
kvalitativt gode lokalsamfunn. Nå, hvis man da forutsett at man greier å få til det løftet, og igjen ser på det som skjer rundt de store byene, så ser vi at valget av bosted i stor utstrekning da henger sammen med, for da har man altså friheten i pendlingen i arbeidsmarkedet. Da er det hvilke lokalsamfunn er det som framstår som mest attraktivt. Og derved får vi altså det her interessante pendelvirkningen. På den ene siden, prøv å få dratt aksen Trondheim steder, som vi snakket om i første omgang, men så har vi neste omgang, så kommer tilbake en annen. Få dratt den sterke sammen med Trondheim. Og punkt to, grei å skape lokalsamfunn som er så attraktivt at i den valgsituasjonen som folk da får, så vil de altså velge å bosette seg på en annen plass enn akkurat på Ranheim og rundt Trondheim. Og det er jo der de sitter, som både som velferdsprodusenter og som samfunnsutviklere i Berg. Jeg har, for dere som er gamle verdalinger, så har jeg skrevet fra doktor Kvello til avansert kreftbehandling. For når jeg vokste opp, så var helsevesen i Verdalen. Det bestod av en doktor Kvello som var 80%, og så var det en som heter Hammerstad. Og så var det som vidt en som heter Snitter, som hadde vært veldig gammel. Det var på en måte helsevesen i Verdalen. Og så er det altså sånn at det er ingen grunn til å tro at hverken folk i Levanger eller Verdalen vil stille noen mindre forventninger til velferdstjenester enn folk ellers i landet. Det er ikke noen grunn til å tro at det vil hjelpe å leppe heller. Så kravet til at man greier å følge opp og levere gode velferdstjenester, det vil være en del av det lokalsamfunnsutviklingen som er helt nødvendig. Uten det så vet vi at dette ikke går bra. Aksen Trondheim-Steinkjer, hvis vi ser på aksen, så bor 2/3 av befolkningen i Nord-Trøndelag bor langs denne aksen. Og nå vet alle sammen det som skjer om Trønderbanen, elektrifisering og så videre. Men det å få det å komme så langt nord som mulig i denne aksen, det er av vital betydning. Og så har jeg skrevet noe annet her. Professor Victor Normann har gjort en relativt omfattende forskning på forholdet mellom avstanden fra storby og småbyer. Og han sier det. I utgangspunktet har Nord-Trøndelag kjempestore utfordringer, fordi at det er så langt og stort, og det er langt til universitetsbyen. Men så ser vi det. Blant annet med utgangspunkt i forskning fra Grenlandsområdet, men også internasjonalt, så er det sånn at når man så møter småbyene, Stjørdal, Levanger, Steinkjer, Verdal, Steinkjer. Hvis befolkningen oppfatter det her småbyene ikke som noe som lever hver for seg, men som man ser på som en helhet, hvor man kan velge liksom en meny, og en dag går jeg dit, og en dag går jeg dit, og en dag går jeg dit, og her er han samhandlet, så ser han. Da viser erfaringen at man drar hele regionen nærmere hovedmotoren. Altså at samhandlingen mellom småbyene i Klinge, gjør noen ting med hele avstandsforståelsen også til Trondheim. Det er jo en ganske viktig og alvorlig påminning til dere som da sett og forvalter to av det her småbyene. Kyst innland, nevnte jeg så vidt. Hvis de har sett på Vikna, de har stort sett grønne, de har stort sett grønn farge. Altså, det er en veldig positiv utvikling på alle indikatorer. Men ellers så vi at vi går igjen fra Steinkjer, så går vi, følger vi Riksvei 17, så har vi forholdsvis positiv utvikling i Namsos. Og det er klart at hvis man greier å dra Trondheims-influensen så langt nord at man kommunikasjonsmessig har fått med seg Steinkjer, ja, da har Snåsa, Namdalsvei og de andre, de har også da kommer også nærmere influensen fra motoren. Og hvis Namsos greier å etablere seg,
som et skikkelig tyngdepunkt i Namdalen. Og Namsos har en relativt god utvikling. Ja, da vil Namsos kan fungere som et med såpass stor tyngde og såpass stor kritisk masse at det fungerer for overhalla høylandene, altså de store, dem som omgir dette. Så det å greie å bygge ut hele aksen, E6-en, jernbanen, Riksvei 17, for å greie å bygge opp dette senteret, det ser i hvert fall for meg ut som selve hovedgrepet, og så er det selvfølgelig da ganske komplisert å få det gjort. Namdalens utfordringer for øvrig, der har vi alt ifra det her fjellkommunene, Røyrvik, Lierne, Namskoga, Leppa, som da ikke under noen omstendighet greier å komme inn i det her dagpendlingssonene til det her større, til det her småbyene våre. Og som da er helt særskilte utfordringer som vi ikke har tid til å gå inn på i dag. Så over da. Dette er det store bildet. Vi går på lenge med det. Så over til, kan du si, kommuneperspektivet oppi dette. Og jeg begynner med kommunens oppgaveportefølje. For jeg har aldri vært i noen forsamling med kommunefolk som når man har blitt spurt, har sagt at vi vil ha mindre oppgaver. Bjørn smiler, og jeg tror han er enig. I alle fall når ordførerne opptrer i KS-sammenheng eller i andre sammenheng hvor de hører hva de sier, sånn at de, da er det unison, vi vil ha flere oppgaver. Så stiller jeg med noen ganger spørsmål når jeg tenker, for jeg var i kommunestyret, og husker der lyden etter at ordføreren har klubba, så husker jeg lyden på noen som åpnet konflikten akkurat da. Helt opp det nå. Da har jeg godt forberedt det, tenker jeg. Men den gangen var det sånn at noen var såpass dårlig forberedt. Og da var det en konflikt med 30 sider til. Hvis jeg var i kommunestyremedlem i dag, så tror jeg først litt avmakt.